Vi Trolley Rockers, og vi skal spille seks sanger. Og det liker dere. Ja, dere kommer til å like det. Thank you.
Nei, det var bedre. Hva synes du så om det? Det er bra! Nå skal vi ta en sang som heter Paint It Back. Ja, den we'll be right back.
bare si at det et fantastisk publikum vi har I kveld. Så vi tar en kant igjen, eller? Da kan alle være med å klappe når de føler det fantastisk. Når de føler Thank you.
Takk for oss!